Es wäre schön, wenn alle so hilfsbereit wären wie Sie, Lise. Wir müssen alle mit unserem Schärflein zum Krieg beitragen? Ja. Dr. Walter? Oh. Ihre Akten. Vielen Dank, Lise. Fikk noen Krüger. Er visst veldig verdifull. Han er veldig begeistret for deg. Vi er bare venner. Kunne ønske jeg fikk en så fin gave. Tror meg, Lise, du har det, Ida. Mener du virkelig det? Din tid kommer nok. Liker du rommet mitt? Okay, kanskje du bare kommer med nøkkelen nå, så låser meg ut. Har du vært der før? Hør på deg selv, jeg er ikke sur. Hva vil du da? Jeg vil snakke litt. Og sett deg da. Sett deg. Hvorfor slo du meg i går? Kim, det var du som begynte å slå. Du hadde ikke trengt å gjøre det. Du er mye sterkere enn meg. Du kunne beholdt armene mine, kunne du ikke det? Vær snill, ikke nå. Gjerne. Er du medlem av en fagforening? Ja, det er kanskje ikke noe å bry seg om. Du vet jo ikke hvor jeg er. Jeg har kjøpt en sjokolade til deg. Vil du ha? Hvis du vil dele den med meg. Herregud, det kan da ikke være så farlig. Er du med, da? Selvfølgelig. Det er bare idiotisk. Det er det dummeste vi har gjort. Jeg er forlovet, Ruth. Han har jo ikke sett meg på 5 måneder. Ja, og hva med meg da? Jeg hater Lillestrøm. Jeg hater å bo på hybel hos herre og fru Strøm. Vi kan jo møtes på scenografikurset. Nei, så blir det deg og din Reida. Jeg tror jeg elsker deg. Du tror du elsker meg? Ja. Jeg vet jeg elsker deg. Du vet enda mindre om meg enn jeg vet om deg. Ja, men... Jeg trenger ikke vite mer enn det.